Halloen, jeg heter Geir Melle fra Valestrand på Osterøy. Jeg er elektriker i en bedrift som heter Tunestvedt. Velkommen! Geir er en livlig elektriker som i tillegg til å være flink i faget sitt har en lidenskap som både hans kolleger og kunder setter stor pris på. Nei, helleis! Velkommen til Rådalen, rett utenfor Bergen. Takk for det. Her holder Tunestvedten på med et stort tunnelprosjekt. Så der sitter jeg inne og kobler sånne styreskaper litt forskjellig. Jeg går jo mye på eneboliger og servicejobber og sånn. Jeg husker en gang jeg skulle rehabilitere et stove og kjøkken. Og så får jo familien ut for dagen. Så jeg er veldig glad i å synge da. Så jeg begynte jo å gryle og gaule løs. Og så har jeg sikkert holdt på en time jobbende og synge og koser meg. Og så hører jeg plutselig litt romstering på utsida. Og da visste jeg at to damer i huset, hun var fremdeles hjemme. Hun stakk ned hodet innom døra og bare takk oss veldig for konsert, men nå skulle hun også gå. Så det er... Yeah! Det er ikke så veldig bra akustikk her, men vi skal ta oss en tur. Det er litt bedre akustikk. Karamell eller drops? Ja, som elektriker har jeg fått en del karameller, men ja, jeg tror jeg må gå for karamell på grunn av smaken. Grønn eller rød overledning? Oi, får gå for rød da. Sinnasnekkeren eller Norges hyggeligste håndverker? Vært litt bort i begge, så kanskje Norges hyggeligste sinnasnekker, kanskje. The Simpsons eller Family Guy? Det må bli Simpsons. Jazz eller blues? And I still got the blues for you. Da er vi kommet inn i tunnelen! Og her står jeg og kobler og koser meg inn i skapet her. Her er styreskap, og de her gule her, det er til de her kjørefeltsignalene. Og der skal det en på høyre og en på venstre felt. Og så har du den grå her, det er rett og slett til kameraovervåking. Det er hvis det skjer ulykker eller det går folk i tunnelen eller sånn, da skal de ha mulighet til å se her da. Så da er egentlig det kommet på plass. Og så skal vi bare vippe opp de, sånn. Så er det egentlig bare på med avdekningen her, så skal vi bare... Ja, her er det helt fantastisk. Det er gøy å gå her og synge om dagene. Ja, vi kan kanskje ta et refreng hvis det har litt dårlig tid. Og den går jo på «Saying don't worry», gamle reggae-hitsen. Og den går så her. Du kan nominere en håndverker på hyggeligste.no. Nominere og gjøre stas på en håndverker som fortjener deg! Rått! Ja, det er så gøy å synge her i Norge, for det er så god klang. Så det er drømmen for en vokalist å stå inne her. Lykke til videre! Takk for låten! Tusen takk for at jeg kom. Det var veldig trivelig.